Hei. Hei. Vi beklager at vi kom så... Var... Det var fint. Det er... Frode. Det er Frode, kom igjen da. Lisbeth. Hei, Jonas. Maria. Vi skal flytte inn. Ja, så fint. Der vil du dra kaffe, eller? Du, vi bare egentlig lurte på om vi kunne låne en spade. Det er ingen som ler, Frode. Det er sånn performance-humor, så det er veldig sjeldent folk ler. Ja, sant? Men er det... Spade var det? Ja, ja. Hva slags type spade da? Er det hardjord eller mykjord? Ja.